Hei, velkommen til denne snarfilmen om hørsel. Hæ? Ja, nettopp, du hørte. Hørsel. Altså det du hører i øret. Her har vi da en skjematisk tegning av et øre. Vi har det ytre øret her, som består av det vi ser da av øret, og det kan være utformet forskjellig vis. Og det kalles da for det ytre øret, består av det ytre øret og så et trakt da, som samler lyden inn da til mellomøret. Der har vi da en trommehinne. Lyden får denne trommehinna til å vibrere. Den vibreringen her, den forplanter seg over til hammeren, en beinbit, skjelettbit, som da er koblet til ambolten, som igjen er koblet til stigbøyla. Og lyden forplanter seg da, fra når lyden går inn her, får trommehinna til å vibrere, forplanter denne vibreringen seg videre helt inn til stigbøylen, og inn til indre øret. Og da i sneglehuset her, er det da der hvor lyden da påvirker fine hårceller, der det finnes da reseptorer som registrerer lyden og som da omdanner til nervesignaler som går via hørselsnerven og opp da til hørselssenteret i hjernen. Her ser vi da en annen skjematisk tegning på akkurat det samme, altså det ytre øregangen med trakta, trommehinna, hammeren, ambolten og stigbøylen. Og så har vi da sneglehuset hvor da vi har hørselsorganene, altså hørecellene. Vi har da to ører på hver side av hodet. Det gir veldig god retningsbestemmelsen på lydene. Vi kan høre etter om hvor hen omveien hvor vi er hen, hør hvor lyden kommer ifra. Og lyd er jo energi i form av bølger innenfor bestemte bølgelengder. Du har kanskje hørt om høyfrekvent lyd fra flaggermus, som bruker å sende ut da for å få respons tilbake, for å få vettet korn igjen. Eller lavfrekvent lyd fra en transformator, eller sånn motordur. Fortalte om at ytre øret er formet som en trakt som leder lydbølgene inn til trommehinna. Den settes da i bevegelse, blir svingninger i takt med lydbølgen, og svingningene forplanter seg til hammeren, videre til armbolten, og så til stigbøylen, til det indre øret. Det indre øret er fylt da med væske, inni sneglehuset vi snakker om da, og inneholder da sanseceller med hårformet utvekster. De her hårene blir bøyd, og sansecellene registrerer denne bevegelsen og sender da et nervesignal opp til hørselssenteret i hjernebarken. Hårene de kan ødelegges av sykdom, plutselig høy lyd eller langvarig høy lyd, for eksempel via øretelefoner. Derfor er det et viktig varsko. Dere ungdommer er veldig flinke til å sette og høre på iPod eller Android-telefon eller PC-en og ha lyd på øret med ørepropper. Det er ikke særlig heldig å ha det veldig høyt på, fordi at det kan skade lyden deres, altså hørselen deres på sikt. Det er ikke sikkert at du merker noe her og nå, men om noen år så vil de her skadene gjøre seg gjeldende. Og da er det ofte at de høyfrekvente lydene som ikke klarer å registrere. Og mange eldre for eksempel opplever at de slutter å høre småfuglene synge. De kan sette og se på at en fugl sitter og synger på en grein, men de hører ikke noe lyd som kommer fra her. Det er gresshoppene for eksempel. Så det er et lite varsko til dere. Ta vare på hørselen deres, og ikke ha så stor påvirkning på hørselscellene deres. Da sier jeg takk for oppmerksomheten. Håper du har lært noe om hørselen her.